Nå står jeg her på Hartvig Nissen skole og skal holde foredrag om klimaendringer og hva klimaproblemet egentlig for noe for elever på videregående. Veldig mange ungdom gjør mye allerede, men jeg håper å vise at det de gjør faktisk nytter. Og så håper jeg å vise dem at å bidra til å løse klimaproblemet faktisk ikke så veldig vanskelig. Men man kan også kjøpe klær på et Fretex eller UF. Og det har blitt en ny trend nå, at man går med litt vintage-klær da. Heldigvis, for da er det veldig lett for ungdommer å følge den trenden, og da kunne kjøpe litt brukte klær. Når man da kjøper brukte klær, så slipper man selvfølgelig å lage nye klær, og da blir det jo rett og slett mye bedre, fordi klær er jo en av de største faktorene når det kommer til klimaforandring. Jeg vegetarianer, og det har jeg vært i snart 2 år. Det er en ting som jeg har vært veldig bevisst på at jeg har lyst til å gjøre. Og så er det jo også dette med klima som egentlig er den største grunnen til at jeg er det. Det at det er jo veldig dårlig for miljøet å drive og produsere så veldig mye kjøtt. Og når man ikke spiser kjøtt, så minsker man CO2-utslippet veldig mye. Så det er nok den største grunnen til at jeg har valgt det.